En av dere kommer til å stikke av med den gjeveste tittelen. Dere skal jo gjennom en serie fiskeøvelser, kunnskapsøvelser og mentale øvelser. Et lite snev av konkurranseinstinkt må jeg jo bare ærlig innrømme at det ligger der, men jeg skal prøve å dempe det. Jeg vil ikke være klar. Vi befinner oss i smellvakre Trysil, hvor et utvalg fiskere skal settes på prøve. Side om side skal de kjempe og konkurrere om den gjeveste tittelen av de alle. Fiskernes mester. Egentlig, jeg kommer til å prate mye og rote mye og late som jeg er veldig interessert i selve konkurransen. Men det er egentlig ikke det drit egentlig hvordan det går. Men man skal prøve så godt man kan, og så skal man i hvert fall late som man er jævlig interessert i konkurransen. Ole Petter? Ja. Det er jo veldig vanskelig å vite for når vi før vi begynner hvordan dette skal ende, men det kan kun gå en vei, og det er videre opp. Altså, det går opp og da. Ja! Ja! Jeg bør ta det her da, hjem, enkelt og greit. Sånn er det bare. Konkurransemenneske, så da går det dårlig. Kom igjen, Ole! Du er rett på! Du må litt på siden! Ah, satan melkesyre, ass! Det var faktisk veldig spennende. Det var å se hva de andre fikk, og så blir man litt nervøs, og hjertet börjar klappa, og så vad man själv skulle klara av.